En gang for mange år siden, på midten av 90-tallet, satt jeg og drakk øl på en utebar i Dar es Salaam, ved samme bord som en av sønnene til Nyerere. Han hadde tydeligvis ikke noen dyre vaner. Hvordan i dag går med han og de andre barna, vet jeg lite om, men jeg vet at de ikke arvet millionvis av kroner til sin far, rett og slett fordi det var lite å arve. Nyerere er en av de få statsledere i Afrika som ikke kan knyttes til korrupsjon og til politisk aktivitet for egen vinning. Da han gikk av som president, samlet det tanzanianske folk inn penger så han kunne bygge et hus i sitt hjemdistrikt. Ujamaa-politikken og andre deler av den økonomiske politikken var ikke vellykket, og heller ikke Nyerere stilte de korrupte kretsene rundt ham til ansvar for korrupsjon. På svært mange andre områder gjorde imidlertid Nyerere en meget god jobb.